Jeg skal prøve å forklare litt om hvilke metodeutfordringer vi har støtt på i arbeidet med denne rapporten, for at både forskere og folk som ikke er forskere skal ha et visst felles grunnlag for å følge med på presentasjonen av resultater og på diskusjonen senere i dag. Jeg skal fortelle litt om brystkreft, og også litt om hvordan mammografiprogrammet er organisert og hvordan det ble innført. Så skal jeg snakke litt om prinsipper ved screening, og hvordan en kan måle effekt av mammografiscreening i observasjonsstudier. Og da kommer vi også inn på en del feilkilder som er relevante for evaluering av det norske mammografiprogrammet. Litt om brystkreft først. Hvor stort er brystkreft som helseproblem blant kvinner i Norge? Det her er tall fra... kan dere høre meg selv om jeg står litt sånn på skrå? Ja, det her er tall fra kreftregisteret som viser utvikling over tid i Norge for brystkreft blant kvinner. Den første... Den røde kurven her, den viser forekomst av brystkreft. Her er det målt som en insidensrate, det vil si antall nye tilfeller av brystkreft per 100 000 kvinner i Norge per år. Og det vi ser er at forekomsten av brystkreft har gått jevnt oppover til omtrent midt på 90-tallet, og da var det en periode med en ganske kraftig økning, og så har det flatet litt ut etter det. Den brune linja her, det er overlevelse av brystkreft. Så det er altså blant kvinner som har fått påvist brystkreft. Og her er det målt som andelen som er i live 5 år etter at svulsten ble oppdaget. Og den har gått jevnt oppover gjennom hele perioden. Den rosa kurven nederst her, det er dødelighet av brystkreft. Og det er da et mål på død av brystkreft i hele den kvinnelige befolkningen, ikke bare de som har fått påvist sykdommen. Så her er det målt som antall dødsfall av brystkreft per 100 000 kvinner i et gitt år. Og vi ser at den har vært nok så stabil frem til midt på 90-tallet, og så har den falt etter det. Og dødeligheten den bestemmes både av hvor mange som får sykdommen, og også av overlevelsen etter at sykdommen er oppdaget, altså hvordan det går med pasientene. Selv om vi ofte snakker om brystkreft som en sykdom, så har brystkreft veldig mange forskjellige uttrykksformer, eller hva vi skal kalle det, forløp. Alt fra veldig aggressive svulster som vokser raskt og sprer seg raskt, og til mer langsomme svulster som kan bruke lang tid på den samme prosessen, eller som kanskje aldri sprer seg i det hele tatt. Og denne forskjelligheten, eller heterogeniteten, den viser seg i egentlig alle måter vi grupperer brystkreft på. Blant annet i utbredelse på diagnosetidspunktet, som vi kaller for stadium, som beskriver hvor... ja, det var lurt. som beskriver hvor stor svulsten er når den blir oppdaget, og om den har spredt seg til lymfeknuter eller til andre organer. Og også når patologer ser på svulster i mikroskop, så ser de mange forskjellige mønstre. Og dette er et eksempel på histopatologisk grad, fra altså minst aggressiv her til mest aggressiv. Og vi kan også farge svulster med forskjellige molekylære markører, for eksempel for å se etter hormonreseptorer og for å se etter genforandringer. Men så er det sånn at selv om vi setter sammen all denne informasjonen, så vet vi allikevel ikke nok til å si hvordan det vil gå med den enkelte kvinne som får oppdaget brystkreft. Her ser vi overlevelse av brystkreft blant kvinner med forskjellig stadium på diagnosetidspunktet, altså utbredelse av sykdommen. Og dette bildet er tatt med for å vise at selv blant kvinner med lave stadier, altså forventet gunstig forløp, så
så fortsätter överlevelsen att synka. Alltså kvinnor dör också av de tidiga stadierna av bröstcancer så länge som 15 år och också ända längre efter diagnosen är stilt än det. Och det här visar att när man ska studera bröstcancer så tränger en lång uppföljningstid. Och det gäller också i mammografiscreening. De flesta tillfällen av bröstcancer uppstår i mjölkgångarna. Och så långt så har jag snackat om invasiv bröstcancer, alltså en situation där svulsten växer ut av mjölkgången och in i vävet runt. I processen från normal mjölkgång och till invasiv bröstcancer så är det många svulster som går via ett förstadium som vi kallar för duktalt carcinoma in situ eller DCIS. Och det kännetecknas av att en ser celler i mikroskopet som i sig själv ser onartad ut, men svulsten har ändå inte vuxit ut av mjölkgången. Och en viss andel av kvinnor som får DCIS vill senare utveckla invasiv bröstcancer, men inte alla. Vi vet inte nog om hur många det gäller. Men det vi vet är att för kvinnor som får påvisst DCIS, så även om vi då behandlar tillstånden, så har de kvinnorna en ökad risiko för att dö av bröstcancer senare. Och grunden till att jag nämner DCIS är att det uppdagas i mycket större omfang med mammografiscreening än utanför screeningprogrammet. Där har vi kommit till lite kort information om mammografiprogrammet. Målgruppa för programmet är kvinnor i åldern 50-69 år som där vill få 10 invitationer i löpande av denna perioden. Och de blir inviterat med 2 års mellanrum och det blir tatt bilder, röntgenbilder av brystet med 2 olika vinklar. Och så blir dessa bilderna vurderat av röntgenläger. 2 röntgenläger vurderar bilderna oavhängigt av varandra. Och för kvinnor som tränger vidare utredning så sker det och själva undersökelsen vid 16 bröstdiagnostiska centra i Norge som har tillknyttat tvärfagliga team som sörger för behandling vidare. I en enkelt screeningrunde så är det runt 76% av de inviterade som möter. Och 83% av de som blir inviterat deltar minst en gång i löpet av de invitationerna de får. Målet då mammografiprogrammet blev infört var att det skulle föra till en 30% reduktion i dödligheten av bröstcancer. Programmet blev infört gradvis från 95-96 och till 2005. Och de 4 fylkarna som införde programmet först, Rogaland, Akershus, Hordaland, Oslo, de omtales ofta som prövefylkarna. För det som var planlagt var ett prövoprojekt med 3 screeningrunder i dessa fylkarna och så skulle det egentligen vara en evaluering av detta för en bestämde sig för vad som skulle ske vidare. Så vedtog Stortinget i 1998 att programmet skulle bli landstäckande. Och så har de andra fylkarna blivit inkluderat i screeningprogrammet efterhvert som de var klara till att starta screening. Det lyse fältet här det är ment att markera den första screeningrunden. Siden inte alla kvinnor kunde bli undersökt samtidigt så blev den första invitationen fördelt utöver i löpande en 2-årsperiode. Så att innan vart fylke så har det gått upp till 2 år för alla kvinnor i målgruppa i det fylke var blivit inviterat. Nu ska vi se lite på principer för screening. Hur är det tänkt att screening ska virka? Här ser vi ett tänkt förlopp av bröstcancer. Med tid eller personens ålder på x-axeln och så utveckling av sjukdomen på y-axeln här. Utveckling av bröstcancer från någon få unormala celler
og til en svulst som gir plager, den kan ofte ta lang tid. I en situasjon uten screening så vil svulsten oppdages på grunn av plager, for eksempel ved at kvinner kjenner en kul i brystet. Siden vi vet at det er en sterk sammenheng mellom utbredelse på diagnosetidspunktet og prognose, så tenker en seg at hvis en kan, i stedet for å oppdage svulsten når den har gitt plager, kan oppdage svulsten på et tidligere tidspunkt, så kan sette inn behandling tidligere, og da tenker en seg at da kan forløpet av sykdommen bli bedre. Så det altså ikke screeningundersøkelsen eller mammografibildet i seg selv som tenkt å ha effekt, men det å påvise sykdom tidlig for å kunne sette inn behandling tidlig. Og når vi da flytter diagnosetidspunktet på den måten, sånn at svulster oppdages tidligere, så kaller vi den tiden vi flytter diagnosen med, den kaller vi for lead time på engelsk, eller ledetid på norsk. Det er stort sett lead time som brukes også når vi snakker om dette på norsk. Og det er en teoretisk størrelse som vil variere fra kvinne til kvinne, fordi selv om vi kan måle når svulsten blir oppdaget ved screening, så vet vi ikke når den svulsten ellers ville blitt oppdaget på grunn av plager. Hvordan vil det at vi flytter diagnosetidspunktet påvirke hva vi ser i forekomst av brystkreft i forskjellige aldersgrupper? Her ser vi utvikling over tid i Norge for kvinner i forskjellige aldersgrupper. Og da er det de blå og oransje her som blir invitert til screening, 50-69 år. Og vi ser at det har vært en sterk økning her fra midt på 90-tallet, da en del fylker startet screening. Noe av den økningen her skyldes at vi har flyttet diagnoser, altså flyttet oppdaging av sykdom fra eldre aldersgrupper og til de som blir invitert til screening. Det er også mye annet som påvirker formen på disse kurvene, som vi delvis skal komme tilbake til. En ting som er viktig å merke seg er at selv ute her, når screeningprogrammet var fullt innført, så vil de kurvene her for kvinner som er eldre enn en målgruppe, de vil bestå av både kvinner som har vært invitert tidligere og kvinner som ikke har fått noen invitasjon fordi de var eldre enn målgruppa da screening ble innført i Vis fylke. Skal vi se litt på hvordan vi kan måle effekt av mammografiscreening i observasjonsstudier. Og da må vi også se først litt mer på det her med å flytte diagnosetidspunktet. Her har vi tre forskjellige scenarier for samme kvinne. Så brystkreft oppstår på samme tidspunkt i alle tre situasjoner og ville ha gitt plager på samme tidspunkt. I den første situasjonen uten screening, så vil, hvis vi måler overlevelse etter at brystkreft er oppdaget, så vil det være tida fra den ble oppdaget på grunn av plager og til personen dør. I en situasjon med screening her, så vil, fordi vi oppdager svulsten tidligere, så vil denne ledetida spille inn og gjøre at overlevelsen blir målt som et lengre tidsrom, selv om personen skulle dø på akkurat det samme tidspunktet. Altså selv om screening ikke hadde forlenget livet til denne personen, så ville overlevelsen se bedre ut på grunn av ledetid. Og også hvis screening hadde gitt en gevinst i levetid, så ville denne ledetiden spille inn og gjøre at overlevelsen, den overlevelsen vi kunne måle, ikke ville være den reelle gevinsten, eller ikke ville gjenspeile den reelle gevinsten. Så derfor bruker vi ikke overlevelse som et mål på effekt av screening, men vi bruker dødelighet av brystkreft. Og
Her ser vi en kurve over dødeligheten av brystkreft i Norge for kvinner som 50 år og eldre. Den har vært ganske stabil, og hvis vi tegner inn når de første fylkene begynte å tilby screening, så ser vi et fall etter det. Kan vi bruke det her fallet til å si noe om effekten av screeningprogrammet? Hvis vi nå ser på kvinner som døde av brystkreft rundt år 2000, så vil de fleste av de dødsfallene skyldes brystkreft som ble oppdaget lenge før screening ble innført, lenge før noen ble tilbudt screening. Og også vil noen dødsfall skyldes brystkreft som er oppdaget etter at screening ble innført, men før den enkelte kvinne hadde fått invitasjonen sin. Og bare noen av de dødsfallene som skjer i år 2000 vil ha vært etter et så kort forløp at det er brystkreft som er oppdaget etter invitasjonen det er snakk om. Hvis vi ser også på kvinner som får oppdaget brystkreft i år 2000, og følger de videre, så vil det, fordi brystkreft ofte er en langsom sykdom, så vil det ta lang tid før vi vet hvilke av de kvinnerne som dør av brystkreft og ikke. Så det her, det viser to viktige poeng. Vi trenger igjen lang oppfølgingstid, og vi trenger å måle dødeligheten blant kvinner som har fått påvist brystkreft etter at de har blitt invitert. Det er bare de som kan ha en gevinst av screening. Det kaller vi for insidensbasert dødelighet av brystkreft. Så hvis vi her ser to forskjellige kvinner som begge har fått påvist brystkreft og som har dødd av brystkreft, så vil denne svulsten her som ble oppdaget før denne kvinnen ble invitert, det skal vi da ikke telle med, for det er et dødsfall som ikke hadde noen mulighet til å bli påvirket av screening. Mens svulster som er oppdaget etter invitasjonsdato, de skal da telle med når vi regner på insidensbasert dødelighet. Det her viser også et viktig poeng, nemlig at siden ikke alle har blitt invitert samtidig, siden i hvert fylke så har det gått opp til 2 år før alle har blitt invitert, så trenger vi informasjon på individnivå. Vi trenger å vite den nøyaktige datoen for når hver kvinne ble invitert til screening. Hvis ikke, kan vi ikke skille ut hvem som er oppdaget før og etter invitasjonsdato. Dette er et tenkt eksempel for å vise hvordan endring i insidensbasert dødelighet av brystkreft regnes ut. Der har vi 10 kvinner som inviteres til screening, og 10 kvinner som ikke inviteres. Og i dette eksempelet så var det da i begge disse grupperne 5 tilfeller av brystkreft. Det er ikke reelle tall dette her. Og så følger vi de. I dette eksempelet var det 17 års oppfølging, og så følger vi de fremover for å se hvordan det går med de. Og da var det blant de uten screening så var det 4 dødsfall. Og blant de med screening så var det her 3 dødsfall. Når vi skal regne ut dødelighet av brystkreft, så regner vi også ut hvor lenge vi har fulgt hver enkelt deltaker. Og her var det for eksempel 10 år på denne personen, 16, og så regner vi ut sånn videre for alle sammen. Og da kan vi regne ut dødelighet av brystkreft i denne gruppa. Og her så blir det 4 dødsfall delt på summen av alt dette, 151 personer, som vi kaller det, og da får vi en rate på 2,6 per 100 personer. Så gjør vi det samme i den inviterte gruppa, regner ut hvor lenge vi har fulgt hver enkelt kvinne og summerer, og da fikk vi her 3 dødsfall
på 162 personer, og det ble 1,9 per 100 personer. Så tar vi med oss disse tallene videre for å sammenligne de. Og når vi da regner ut ratio mellom de, 1,9 delt på 2,6, altså med screening sammenlignet med uten screening, så får vi 0,73, og det tilsvarer en 27% reduksjon i incidensbasert dødelighet av brystkreft i dette eksempelet. Som det så må vi altså ha en gruppe å sammenligne med når vi skal måle endring i dødelighet. Og for de som har blitt invitert, hvis vi har informasjon om når de ble invitert, og hvem som har fått brystkreft, om de har dødd, og hvor lenge vi har fulgt dem, så kan vi regne ut incidensbasert dødelighet av brystkreft blant de inviterte, uten noe veldig store vanskeligheter. Men så for å da ha en kontrollgruppe, så det vi ideelt sett skulle hatt, det var jo de samme kvinnerne en gang til, men i en situasjon uten screening. Akkurat samme periode, akkurat samme kvinner, ingenting annerledes bortsett fra at disse hadde blitt invitert. Men det er jo da ikke mulig å måle. Vi kan bare måle en virkelighet. Så da må vi finne en annen måte å velge kontrollgrupper på. Og hvordan skal vi få til det? At de blir mest mulig sammenlignbare. Så like som mulig, bortsett fra selve mammografiprogrammet. Da får vi en del utfordringer som vi skal se litt nærmere på. Blant annet forskjeller mellom fylkene før screening startet. Også noe som vi kaller for opportunistisk screening. Endringer i hormonbehandling, endringer i behandling, og et fenomen som vi kaller for selvseleksjon. Dette kartet viser forekomsten av brystkreft i Norge for kvinner i alle aldersgrupper samlet, før noen fylker hadde innført screening. Og vi ser at det er en viss variasjon med nok så lav forekomst her og litt høyere her. Og prøvefylkene, det var da blant de fylkene som hadde høyest forekomst av brystkreft før screening ble innført. Der ser ikke tall for dødelighet på dette bildet, men dødeligheten for kvinner 50 år og eldre i Norge, den var sånn at den var litt lavere i prøvefylkene enn den var i resten av landet, også før screening ble innført. Og det betyr selvfølgelig noe for om vi kan forvente samme utvikling over tid i forskjellige områder i Norge, uavhengig av screening. Ville disse ha utviklet seg på samme måte hvis screening ikke hadde vært innført? Her ser vi tall for salg av medikamenter som blir brukt til behandling av plager i overgangsalderen, altså hormonbehandling. Det vi ser er at salgstallene har økt voldsomt fra 90-tallet og frem til tidlig 2000-tallet, og så har det vært et omtrent like voldsomt fall etterpå. Og grunnen til at jeg nevner dette er at hormonbehandling i overgangsalderen er vist å øke risikoen for å få brystkreft. En del studier fra Norge og fra andre skandinaviske og europeiske land viser så mye som en dobling i risiko, og kanskje mer enn det. Og noe av grunnen til denne økningen, altså en har mistenkt lenge at hormonbehandling betydde noe for brystkreftrisiko, men en trodde på et tidspunkt at det reduserte risikoen for hjerte-karsykdom, og det har nok bidratt til denne økningen. Det ble sett på som veldig bra å bruke hormonbehandling. Så kom det i 2001 en studie som viste at det var ikke noe reduksjon av hjerte-karsykdom, det var kanskje heller en økning, og det førte til at salget stupte både i Norge og i mange andre land.
Men det er altså, det er all grunn til å tro at denne toppen her har betydd noe for forekomsten av brystkreft I Norge I denne perioden. Et problem som vi støter på I studier av brystkreft at på nasjonalt nivå så har vi ikke data for hvem som har brukt hormonbehandling før fra 2004 da reseptregisteret startet. Før det så har vi bare salgstall på fylkesnivå. Vi har ikke informasjon om den enkelte kvinne har brukt eller ikke. Denne studien her med tall fra reseptregisteret, og den viser at I prøvefylkene så var det litt vanligere med hormonbehandling enn det var I Norge totalt sett. Så der har vi også en viss forskjell. Så skal vi se litt på bruk av mammografi utenfor mammografiprogrammet. Dette en studie fra Solveig Hovind som har forsøkt å samle sammen de kildene vi har til informasjon om dette. Her det tall fra statens strålevern på totalt antall mammografiundersøkelser I Norge på forskjellige tidspunkt. Og så har vi da mammografiprogrammet med en økning gjennom implementeringsperioden. Mammografi ved norske sykehus. Og det her det grunn til å tro stort sett det vi kaller for klinisk mammografi, altså undersøkelse på grunn av konkret mistanke om brystkreft hos kvinner. Og så har det vært en del mammografiundersøkelser ved private røntgeninstitutter. Og der vet vi ikke så mye om hvor mye av det som klinisk mammografi, altså med mistanke om brystkreft, og hvor mye som skal regnes som screening I privat regi. Og vi vet heller ikke noe om effekten av dette. Hvor mye brystkreft blir oppdaget, hvem det som går til screening I privat regi. Det vi vet at når kvinner møter til sin første undersøkelse I mammografiprogrammet, så det over 60% av de som sier at de har hatt minst en mammografiundersøkelse før. Og det en ganske betydelig andel. Men der vet vi heller ikke hvor mye som på grunn av mistanke om brystkreft, og hvor mye som privat screening. Men grunnen til at jeg nevner dette jo at det betyr nok noe når vi skal sammenligne kvinner som invitert til programmet med kvinner som ikke invitert. Hvis de vi tror, hvis de som ikke invitert, og som vi da regner som ikke tilbudt noen form for screening, hvis det egentlig har vært en del screening også blant de kvinnerne, så kan vi da ikke måle kanskje den fulle effekten av mammografiprogrammet. Så skal vi se litt på endringer I behandling av brystkreft over tid I Norge. Behandling betyr selvfølgelig noe for dødeligheten av brystkreft. De første retningslinjene, nasjonale retningslinjene, kom I 1981, og så har det kommet hyppigere og hyppigere oppdatering av de, etter hvert som behandling har utviklet seg. Kirurgi har vært primærbehandlinga gjennom hele denne perioden. Men fra å være et veldig omfattende inngrep, så har kirurgi blitt mer skånsomt ved at flere får brystbevarende kirurgi, og også gjennom diagnostikk av vaktpostlymfeknuter. Men det at det blir, har blitt mer brystbevarende kirurgi, det betyr også at det flere som får strålebehandling, for det gis som et supplement ved brystbevarende kirurgi. Selv om flere får strålebehandling, så har behandlingen blitt mer skånsom I den forstand at den har blitt bedre til å beskytte vevet rundt det området som trenger å bestråles. Så har det også vært forandringer I antihormonell behandling. Det her
først og fremst tamoxifen, men også aromatasehemmere I den siste delen av perioden her. Til å begynne med så ble det gitt til kvinner med stort sett ganske avansert stadium, og nå gis det til så å si alle som har hormonfølsomme svulster. Og det også lengre behandling nå enn det det var til å begynne med. I behandling med cellegift så har det skjedd ganske mye I løpet av 90-tallet, hvor en fikk mer effektive cellegifttyper, og også begynte å gi kombinasjonsbehandling, altså flere typer cellegift I samme, kur. Så det også gis nå til litt flere enn det det gjorde til å begynne med. Mammografiprogrammet ble innført utover her, og før mammografiprogrammet ble innført, så ble brystkreft behandlet ved veldig mange sykehus I Norge. Og vi vet ikke så veldig mye om hvor, hvor godt disse retningslinjene har vært fulgt ved alle sykehus. Men det vi vet at med mammografiprogrammet og den omorganiseringen til brystdiagnostiske sentre, så har brystkreft nå blir brystkreft behandlet ved færre sykehus enn det de gjorde før. Og den sentraliseringen kan tenkes å ha betydd noe for også hvor god behandlingen blir, men det har vi heller ikke konkret informasjon om. Men I og med at det den omorganiseringen har vært så nært knyttet I tid til innføring av programmet, så kan det tenkes at de, hvis det da også en effekt av omorganiseringen, at det kan være vanskelig å skille fra effekten av mammografiprogrammet. Kan vi sammenligne kvinner som møter til screening med kvinner som ikke møter? Kan kvinner som ikke møter være en passende kontrollgruppe? Det sånn at det å møte til screening, det jo en forutsetning for at screening skal forandre noe. Hvis det å møte til screening påvirker risikoen for å dø av brystkreft, så vil det gjelde de som møter til screening. Så det jo sånn at det opp til den enkelte kvinne å bestemme om hun vil møte eller ikke, og sånn må det jo være. Men det fører også til at det ikke tilfeldig hvem som møter og hvem som ikke møter. Og dermed kan det tenkes at de som møter har egenskaper som betyr noe for risikoen de har for å dø av brystkreft. Og at kvinner som møter og kvinner som ikke møter ville vært litt forskjellige også om det ikke hadde vært et screeningprogram. For eksempel så kan, vet vi at hormonbruk det påvirker risikoen for brystkreft. Det kan også tenkes at det noe som påvirker om en velger å møte til screening eller ikke. Og gjennom det så kan det også tenkes å påvirke risikoen for å dø av brystkreft. Så sånne fenomener som dette, at faktorer som bestemmer oppmøte også bestemmer noe om utfallet, uavhengig av selve den forandringen vi prøver å studere her, nemlig invitasjon til mammografi, det fenomenet kaller vi for selvseleksjon. Og det gjør at når vi sammenligner kvinner som møter med kvinner som ikke møter, så kan vi ikke uten videre tilskrive forskjellen vi ser mellom de til, som en effekt av mammografiprogrammet. Da skal jeg prøve å oppsummere litt. Brystkreft en mangeartet eller heterogen sykdom med ulike forløp. Målet med screening å oppdage svulster tidlig for å kunne gi tidlig behandling. Og som effektmål så bruker vi insidensbasert dødelighet, altså dødelighet av brystkreft oppdaget etter invitasjon. Blant kvinner som har blitt invitert.
Vi trenger informasjon om invitasjonsdato på individnivå, altså vi må vite når den enkelte kvinne har blitt invitert. Og vi trenger lang oppfølgingstid. Når vi skal velge sammenligningsgrupper, så er det mange feilkilder som spiller inn. Blant annet at det var forskjeller mellom fylkene før screening ble innført. Det har vært store endringer i bruk av hormoner i overgangsalderen. Det har vært ganske mye mammografi utenfor mammografiprogrammet. Det har vært endringer i behandling av brystkreft i perioden. Det er viktig å tenke på selvseleksjon hvis en sammenligner møtte med ikke møtte. Det var det jeg hadde tenkt å si.